finne hermetikk. Noe av det vanskeligste å finne, vil jeg si. Hvis man handler i en stor butikk. En stor butikk. Det jeg skal ha, det er en boks med mais. Mais, mais, yeah, mais, mais, mais. Om jeg kan finne det, så hadde det vært mais. Det hadde vært mais. Spiser jeg hver helg. Spiser jeg hver helg.